Hallo og velkommen til Høyt Skum TV, Norges mest engasjerte ølprogram. Mitt navn er Nidar. I dag befinner jeg meg på danskebåten, og jeg er på utkikk etter litt godt øl. Stena Saga er Stena Line sin linje mellom Oslo og Fredrikshavn. En slags kombiferie med både passasjerer, biler og diverse produkter. Selv om båten har et faktisk ganske ok viskeutvalg, så må jeg påstå at ølutvalget, ja, det er rimelig labert. Ja, øl? Øl? Ja. Vi har Carlsberg på fall. Ok. Sen har vi Tuborg. Tuborg. Sen har vi Carlsberg i alkoholfri och Malbor på flaska. Ja. Så har vi Smirnoff, men det räknar inte så. Ja, det är. Som dere skjønner, så er det Carlsberg som er kongen av Stena Line. Man finner Carlsberg, Tuborg, Estral, Falcon, men that's it. Selv i tax-free-butikken finner man kun Carlsberg. Jeg synes det er litt merkelig med at Carlsberg har lov til å selge såpass mye godt for andre, blant annet Brooklyn Brewery og Jacobsen. Vi skjønner hvor det her går hen. Det er det mest soleklare eneren noensinne. Det er det verste ølutvalget jeg har vært borte på lang, lang tid. Men man drar kanskje ikke på danskebåten for å drikke godt øl, men for å drikke mye øl, og det er jo litt mot akkurat det Høyt Skum står for da. Sånn er livet. That's it for denne episoden av Høyt Skum. Takk for at du så på. Gå inn på høytskum.com og kommenter gjerne på videoen om du har vært på en harde tur, akkurat sånn som jeg. Husk at vi finnes på Facebook, på Twitter, på iTunes, på YouTube, og det er vel alt det jeg kommer på akkurat nå. Til neste gang, drikk forsvarlig, drikk godt, og Høyt Skum.